Mangfold og tid. Pyramidemenneske ved skilleveien. System, frihet eller kaos? Av Sigmund Kvaløyestreng. Boka er delt inn i to deler. Del 1 tar for seg spørsmålet. Menneskefrihet, enhetens intelligens eller mangfoldes med liv? Del 2 tar for seg spørsmålet. Ved skilleveien. Systemets likevekt eller medieskapende livsvekst? For å lese mer om boken, klikk linken under.